Norge er et av verdens rikeste land. Vi har vært heldige med alt det naturen har gitt oss. Men uten menneskene hadde vi aldri fått det til. For i hver fjordarm, bygd og by, finnes det skaperkraft og gode ideer. Norsk pågangsmot har gitt oss banebrytende industri, ny teknologi, oppsiktsvekkende arkitektur, internasjonal suksess og lokal suksess. Og nå skal det skrives nye kapitler. Vi i Avinor bidrar med det samme vi gjør hver dag. Å koble mennesker til muligheter. Så hvis du har en idé, eller vet om en virksomhet fra din region som fortjener mer oppmerksomhet, løft det frem på madeinnorway.avinor.no.